En av favorittåpningene mine. Og ja, for du vil at din åpning skal være favorittåpningen min. Åh, veldig bra. Der ble jeg tatt bak fra hardt. Og fikk veldig mye fart av det. Ok, det helt supert. Jeg bare glir sammen med det her. Åh, det er veldig, veldig bra. 20 grader, runker han. Det høres ikke bra ut. Det ser ikke bra ut heller. Åh, fy faen. Hvordan gjør? Wow! Jeg fikk en match! Det er gøy meg! Det var det jeg ikke trodde. Wow! Ok. Takk for sub. Gi faen nå, ellers så blir jeg nødt til å sette på sub-bollet! Gi faen! Gi faen ned den da. Sånn blir det sub-bollet og emotene for noe gidder ikke mer tull. Det er gult, ja. Jeg er veldig glad i gult, jeg er sammen med en kineser.